Altså, fy faen, den linsa er blokksvinn. Er det fokus? Hva? Jeg må bare ha det sånn, fordi dere klager så fælt over at linsa mi bråker. Da blir det sånn her nå. Og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. It's your favorite French girl, Sniper Girl. Tenkte å prøve ut noe nytt i dag, så det derfor jeg har på meg denne hatten. Jeg vet ikke hva jeg syns. Så i dag så hadde jeg tenkt å ha en Q&A, for det er sykt lenge siden. Og jeg har blitt litt mer sånn at jeg vil at Q&A-ene mine skal være litt mer spennende. Det er derfor jeg tror at denne kommer til å bli mer spennende. Ok, så jeg tenker å ta de spørsmålene som er mest interessante, og de som man kan få litt mer tid ut av, og litt mer juicy-et som det faktisk skjer. Og så må dere huske å trykke på like hvis du liker sånne her videoer, og abonner på kanalen min, så får du med alle videoene jeg legger ut videre. Da sier jeg, let's go! Paradise vs. X on the Beach. Jeg vet ikke om du mener om hvis jeg måtte velge mellom å være med på ett, eller om hva jeg liker best å se på. Hvis jeg skulle vært med på noe, så ville det vært Paradise Hotel. For X on the Beach er det styggeste programmet jeg har vært borte i, altså. Jeg kan tenke at den eneste som ikke var sånn koko, var Adrian, som var med der. Det var den eneste personen jeg likte, det sier jeg. Så jeg synes egentlig at alle sånne programmer er helt, du mister liksom et par hjerneceller da, bare ved å vurdere å være med der. Ja. Hva jeg liker best å se på, så er det Paradise Hotel, for det skjer mye mer. X on the Beach har ikke noe mening. Det synes jeg bare går ut folk, fordi de tydeligvis ikke har vist nok av seg selv og sånn. Og det er det som skjer, så er det drama, sex, nye folk og puling, og det er bare, hvordan er det å ikke gå på skole lenger? Nå skal jeg fortelle. I starten så var det veldig befriende og veldig deilig å liksom ikke måtte gå på noe skole. Men nå, som jeg liksom, jeg vet ikke, jeg savner ikke å gå på skole, men jeg savner å ha en rutine å være i. Fordi når du ikke går på skole og ikke jobber noe et fast sted eller noen ting, så blir det veldig sånn, ok, jeg kan sove til akkurat hvor lenge jeg vil, jeg kan stå opp når jeg vil, jeg kan liksom legge meg når jeg vil, så man må liksom, jeg tror jeg fikk litt sjokk over at voksenlivet slo meg, fordi man må liksom lage sine egne rutiner og sånn. I'm on my way. Blir du ofte full? Jeg blir ikke ofte full, men når jeg først drikker, så blir jeg full. Det skal jeg bare si at sånn er det. Jeg er veldig sjelden på byen eller ute eller sånne type ting, fordi nå er jeg nettopp i 20, så nå kan det hende bli litt mer. Jeg har bare ikke følt for det, og det har ikke skjedd noe her jeg bor. Det er bare helt sånn, jeg blir ikke ofte full, men når jeg drikker så blir jeg kjempefull. Hvis du måtte velge en YouTuber å bli sammen med, hvem hadde det vært? Hvem er det du prøver å hinte til da? Nemlig, har du noen gang hatt plastisk kirurgi? Jeg har aldri hatt plastisk kirurgi i hele mitt liv. Jeg har aldri operert noen ting. Altså, jeg har ikke operert sånn vanlig å operere ting heller. Vil du heller stole på pikken, eller ha pikken på stolen? Det er liksom ikke pikken man skal stole på, da. Det er jo personen som eier den pikken. Slår du deg noen ganger når du danser i dusjen? Jeg pleier å smekke meg selv i trynet med vilje når jeg står i dusjen og danser. Jeg trodde det bare var meg som gjorde det, men det viser seg nå at det er flere. Hvor ofte pleier du å onanere? Det har ikke jeg peiling på. Det er ikke sånn at jeg tenker at, ok, nå skal jeg skrive opp i kalenderen min at jeg skal gjøre det 4 ganger i uka. Det er liksom, det kommer jo an på hva man føler for. Om jeg føler for å ta på meg selv, så gjør jeg det. Men det er ikke noe jeg egentlig er så veldig fan av å gjøre, fordi, eller på en måte, hemmelighet er at jeg aldri har fått orgasme under sex med noen. Aldri. Bare med meg selv. Det er kanskje litt sånn too much information, men jeg føler at jeg kan hjelpe folk med det, for jeg vet at det er veldig mange som sliter med å komme under sex. Jeg har enda ikke funnet ut hvordan man gjør det. Jeg har jo fått råd av veninner, men det er sånne ting jeg ikke tør å gjøre. Jeg tør liksom ikke å ligge der når man har sex med noen og så bør ta på seg selv. Og jeg har ikke noen sexpartner engang, så det blir sånn, hvem av Norges kjendiser synes du er det verste forbildet? Og det er faktisk helt sykt. Jeg følger egentlig ikke så veldig mye med på kjendiser. Og det er veldig vanskelig å si hvem som er et dårlig forbilde, fordi man er jo strengt tatt seg selv. Men jeg vil si, hvis jeg absolutt skal si om noen er dårlige forbilder, så vil jeg helst dra det opp som alle andre og si at de som har promotert for plastisk kirurgi og fillers og alt det der, altså promotert for det og snakket åpent om det og vært liksom, altså de får det til å virke som at det er helt naturlig å sprøyte tingene i kroppen sin. Og jeg synes det er å være et dårlig forbilde. Det har aldri vært naturlig å sprøyte noe inn i kroppen, putte plastikk inn i kroppen. Jeg sier ikke at folk ikke får gjøre det de vil, fordi jeg er helt 100% for at folk skal gjøre det de vil. Bare man trenger ikke å snakke om det, man trenger ikke å promotere det, man trenger ikke å få det sponset. Takk Gud for at Medietilsynet har nye regler, og at det ikke er lov å bli sponset sånt lenger. Vil du da ha 100 millioner abonnenter på YouTube og 100 fake venner, eller 10 abonnenter på YouTube og 1 ekte venn? Selvfølgelig vil jeg valgte å ha 1 ekte venn, kan ikke offre noe i stedet for å ha en venn. Har du sendt nudes? Jeg har sendt nudes når jeg gikk på
ungdomsskolen til en gutt. Disse bildene ble da tatt bilde av og sendt videre til guttevennene hans. Så jeg ville ikke vurdert å gjort det folk. Jeg trodde jeg kunne stole på han, men han var bare opptatt av å se... Altså, jeg var ikke naken, men jeg tok bilde i trusa og holdt foran de puppene jeg aldri hatt. Og det angrer jeg veldig på. Det er veldig, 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 veldig mange spørsmål om en viss ting. Og jeg vet at veldig, veldig, veldig mange lurer på dette spørsmålet, så jeg skal ikke la dere vente lenger. Det eneste folk spør om, så å si, er om jeg og Sander, ikke Randula sammen, har hatt sex, om vi skal flytte sammen, om vi har planlagt å få baby sammen, om vi skal lage kanal sammen, om vi har vært utro mot hverandre. Altså, så sinnssykt mye rykter, og jeg skjønner at folk lurer, fordi hvorfor skulle man ikke lurt? Jeg skal komme med svaret akkurat nå. Jeg og Sander er... Hva vet dere det? Jeg skal bare pine dere så lenge jeg kan. Tenker du at YouTube er noe du kan leve på i fremtiden altså? YouTube er i hvert fall noe jeg kan leve på nå, at this very moment. Og jeg har tenkt til å prøve å holde på med dette så lenge som det er mulig, og så lenge folk vil se på meg, og så lenge folk vil høre om hva jeg gjør hver dag, og ditten og datten, så jeg tenker at jeg bare fortsetter med det så lenge jeg har mulighet. Stopp! Hold kjeft, jeg filmer! Oi, den her er morsom. Når foreldrene dine fikk vite at du snuste, hva sa de? Ok, greia var det at det var sommeren til 10. klasse, og jeg skulle på til Sverige med pappa en hel dag, som betydde at jeg enten da måtte fortelle han at jeg snuste eller ikke snuste på en hel dag. Og det som er avhengig av snus eller avhengig av et eller annet vet at det går ikke an, og man er vant til å ta det sånn en gang i timen. Det endte med at jeg sa, hintet at pappa sa sånn, hva hadde du gjort hvis jeg snuste? Hva hadde du sagt hvis jeg... Fordi han bare, du, jeg vet at du snuser. Jeg bare, hæ? Hvordan vet du det? Og han bare, sett snusklysene dine på rommet, altså snusboksene dine, jeg er ikke dum, og jeg trodde jeg hadde gjemt alt så sinnssykt bra, men jeg hadde jo ikke det. Men så sa han at, ja, jeg kan jo ikke gjøre noe med det, du har allerede begynt, du vet at det er skadelig for deg, du får bestemme selv om du vil ødelegge kroppen din eller ikke. Så sånn var det. Mamma ble ikke glad, for å si det sånn, så det vil jeg helt sikkert prate om da. Hva er den verste opplevelsen med en gutt? Det har vært slik at jeg har hatt veldig trust issues med gutter, fordi at det har vist seg at så fort jeg liksom har vært med en gutt og trodde at det har vært en greie, så har det vist seg at den bare vil ha sex, eller ikke vil ha meg på den måten, eller bare, ja, ikke vil ha meg som noe kjæreste. De vil bare ha meg der, fordi de vet at jeg gjør alt for dem, og kjører de rundt, har sex med dem, og stiller opp hvis de er ensomme, liksom at jeg... Så den verste opplevelsen med en gutt, jeg var på en festival, han gutten jeg da var med, vi var jo venner som hadde sex flere måneder, altså en slags fuckfriend, bortsett fra at vi ikke hadde snakket om å være det. Jeg var litt sånn at jeg ville ikke kalle meg noe, ikke ha noe sånn fuckfriend-greier, jeg ville bare ha det gøy og kose meg. Denne gutten kom aldri, han hadde sovet hos meg de to dagene før, la meg minne dere om at vi kjente hverandre 100%. Det var en gutt som stod meg veldig nær, jeg visste alt om han, og han visste alt om meg, så det var ikke noe sånn at det var bare en sånn liten fling, fordi jeg kjente han. Stakk han da til et annet sted. Han hadde da dratt en annen jente, og jeg satt våken til klokka 8 på morgen. Satt med forstua arm for et eller annet som hadde skjedd på den festivalen. Dro på røntgen med pappa klokka 10, så jeg fikk en time med søvn kanskje. Denne gutten hadde fortsatt ikke svart meg. Det viste seg at han hadde i hvert fall vært hos en annen jente overnatta der. Og så, når vi skulle prate om det dagen etterpå, så var han ikke interessert i det, og var bare frekk og sur. At vi skulle prate dagen etter, endte med at han sov hos denne jenta en natt til. Han trodde jeg var dum og ikke fant ut av det, og sånn finner jeg meg ikke. Det er det verste, som verste opplevelsen kanskje, at jeg følte meg så dum. Selv om dere ikke var sammen, selv om man ikke var direkte utro, så gjør det sinnssykt vondt. Jeg unner ingen å gå igjennom det, fordi det har ødelagt så mye med tillit til folk, og jeg har hatt litt sånn, jeg lar ikke hvem som helst komme inn i livet mitt, liksom. Veldig få som kommer tett inn på livet mitt. Jeg må stole på dem, jeg må kjenne dem, og jeg må vite at de ikke sårer meg, fordi jeg er en skjør liten kristall. Jeg er dritredd for å bli såret. Egentlig det verste opplevelsen med en gutt er at det har jo skjedd opp til flere ganger med andre at de har egentlig vært med meg, bortsett fra at vi aldri har vært sammen, vi har bare vært venner, men så har de hatt sex med andre, sovet hos andre jenter, og jeg får ikke vite om det før det har skjedd, har jeg liksom ikke noe tillit igjen da. Begynte du plutselig bare å game? Jeg har lenge tenkt på å spille Fortnite fordi lillebroren min spiller det, han sier var kompisene mine, de spiller det, og jeg synes det har vært sykt interessant, men jeg har aldri hatt PlayStation selv, så det endte vel bare med at jeg bestemte meg for at, vet du hva, nå skal jeg kjøpe meg
PlayStation, og det var mest fordi venninna mi hadde kjøpt det. Så jeg tenkte, nå kan vi spille sammen. Hvorfor snakker du alltid en dialekt eller svensk? Haha, sykt irriterende noen ganger. Om jeg snakker en dialekt, og du hater det, så skru av videoen. Ha det. Dette var egentlig det jeg hadde for denne spørsmålsrunden, eller denne Q&A-en. Jeg vet ikke hvor spennende det ble, jeg vet ikke hvor morsomt det ble. Jeg er ikke i mitt morsomme humør, så jeg håper at dere likte det uansett. Hvis dere likte videoen, så gjerne gi den en thumbs up, som sagt, og abonner på kanalen, trykk på bjella, da får du beskjed med en gang jeg låser opp en video. Takk for at du så på. Snakkes.